konkurranseinstinktet, det er noe som kommer innenfra. Du må være villig til å jobbe hardt. Du må være villig til å stå på over lang tid. Jeg tror jeg kommer til å i hvert fall sette seg litt ned og nyte og se hva, egentlig, hva vi har gjort de siste 15 årene. Er det. Hun kan stoppe opp og slutte med veldig god samvittighet. Hun har nok lyst til å få til mer. Det er to epoker i norsk kvinnehåndball. Det er den før og den etter Marit. Jeg skjøt den midt i ansiktet, og så hang den der i nettmaskene i minutt eller to. Katrine! Bare smekk en håren! Ja. Jeg bokser på!